faktiskt. Ja. Det är Mal. Jag måste... Jeg ble det med. To runder er det ikke vanskelig til. Ser bare en liten prikk på... Får se ifra hvis jeg skal dukke. Det er noen kule triks da. Jag filmade kontrollerna. Ja, nu gjorde jag. Jag känner mig, det var coolt.